Det er første, første turen vi lager i år. Det begynner bra da. Ja, ja, ja. Rett på skottene en gang. Det blir ikke så bedre enn dette. Det her var litt for veldig å gå nå. Det var ikke mye til. Nei. Kom nå da, for jeg har noe godt i sekken til deg. Thank you.
klokka er da? Kvart over ett. Ja, men du ser at det... Ja. Ja, det gjør det. Det er hardt enda.